Malala Yousafzai. Malala ble født den 12. juli 1997 i Mingora i Pakistan. Mingora er den største byen i Swat-distriktet. Her er det Taliban som styrer. Taliban vil ikke at jenter går på skole. Derfor ble Malala undervist hjemme av faren sin. I 2009 fikk hun jobb for BBC. Hun skulle blogge om livet med Taliban-styret. I bloggen skrev hun ikke bare om livet under Taliban-styret, men også hennes syn på likestilling og kvinners rettigheter. Hun mener at kvinner hadde rett til å gå på skole og ta en utdanning like mye som menn har. Etter hvert ble hun mer berømt, og flere tok til seg det hun sa. Taliban likte ikke dette, og en dag skjøt to Taliban-medlemmer henne mens hun var på vei hjem fra skolen. Hun ble truffet i hodet og i nakken, og to andre ble såret. Etter å ha ligget en stund i koma i Pakistan, ble hun frisk nok til å bli sendt til Queen Elizabeth Hospital i Birmingham i England for intensiv rehabilitering. Der ble hun frisk. I senere tid har hun blitt nominert til og vunnet flere priser. Hun er nominert til Nobels fredspris 2013. Hun vant National Youth Peace Prize, Barnas fredspris og Catalonias International Prize. I tillegg til dette har hun vært omtalt mye i media. Malala har også blitt kåret til en verdens 100 mest innflytelsesrike personer og verdens mest kjente tenåring. Gordon Brown startet også en bevegelse hvor han krevde at alle barn i verden skal inn på en skole i løpet av 2015. Slagordet hans er «I am Malala». Malala har gjort en stor forskjell for kvinners rettigheter og er en veldig inspirerende person.